Jepp. Da er klokka mi slagen, og da går vi live. Jeg håper det at lyden er god, alt er ok. Jeg prøver meg med mikrofon i dag, så det er fint hvis noen av dere gir meg en sånn tommel opp hvis det er bra med lyden og sånt nå, for det er så kjedelig hvis ikke lyden funker, men det er mye bedre lyd hvis jeg kan bruke en mikrofon som virker. For da slipper du denne romklangen. Der kom det én tommel opp, ja. Kjempebra. Da er jo lyden på plass, da. Da går jeg ut ifra. Hallo! Det er onsdag. Klokka mi har passert 11, og det betyr at da er jeg på'n igjen. Og sånn som jeg hver eneste onsdag så liksom er jeg litt sånn, dere veit, jeg grubler jo på da at liksom, skal jeg fortsette med disse sendingene på onsdag? Og dere er jo så snille, og dere gir jo tilbakemelding at ja, det må du fortsette med. Så er det liksom sånn, man tenker litt sånn, er det bare er det Det er så mange andre der ute som sier så mye fornuftig og så mye bra og så mye godt, da. Og så tenker jeg at jeg sitter jo bare og babler, men dette her er ikke noe sånn, sånn at sånn skal teste liksom, at du skal sjekke om liksom, at du skal gi en masse tilbakemelding. Men den store gleden min, da, det var grunnen til at jeg innleda med det her, den store gleden min var at jeg var på et møte i helga hvor jeg prekte. Og da kommer det en person fram og ønsker forbønn, da. Men vedkommende forteller det at ville takke, da, for at jeg hadde disse sendingene. Fordi at de hadde ført til at en venninne av henne hadde faktisk bestemt seg for å gå med Gud og ta imot troen på evangeliet. Og da tenker jeg, oi, så flott at det er faktisk noen som anser som gjenkjenner ærligheten og sannheten og lar troen vokse, da. Sånn at det blir faktisk også mennesker som faktisk tar imot en sterkere tro. Om de har kanskje en bitte liten, kanskje de har barnetro. Kanskje du sitter der og har barnetrua di. Og det er min oppmuntring til deg om at barnetrua di må bli voksen. Du må ta en voksen avgjørelse i forhold til tro. Ikke bare den du hadde da du var barn, for når du ble voksen, Så var det meninga at du skulle ta en voksen avgjørelse på det også. Og ta ansvar for din egen tro. Ikke bare tro på andres vegne, men tro på egen hånd. Så det var bare sånn liten sånn titt-hei at ja, jeg fortsetter på disse onsdagene, jeg. Hvis det er en og annen person som faktisk opplever at de ønsker å gi livet sitt til Gud, til Jesus, så er det verdt det. Og det er alle dere andre, dere er jo så, det er så koselig å se kommentarene deres og alt sånt. Så jeg streamer hjemmefra igjen. Jeg har liksom tenkt at jeg burde ut, jeg burde komme opp i skauen, jeg burde et eller annet. Men så har jeg kjent det for tida at jeg har så mye å gjøre. Ikke altfor mye, men det blir sånn hvis jeg skal kave og stresse bare for å tilfredsstille dere med at å, nå er jeg ute et eller annet sted, så blir dette veldig rart. Jeg er jo i fart, egentlig. Eller sånn, jeg er hjemme, da, men jeg skal jo rett ut av døra hvert øyeblikk. Til helga så skal jeg til Harstad. Så jeg flyr oppover på torsdag, nei, på fredag. Og da er det på Røde Kors-huset i Harstad. Og det er veldig spennende, for at det skjer mye annet der samtidig, sånn av festivaler eller hva det nå er for noe som skjer i gatene. Og jeg håper virkelig det at vår tilstedeværelse vil utgjøre en stor forskjell. Det er veldig spesielt å være midt i gryta av det som skjer i en by. Når man For det er så mye annet som ikke har noe med Gud å gjøre, og folk har andre prioriteringer. Og det å faktisk kunne være til stede på en god og grei måte når det skjer ting. Så det skjer mye i Harstad, inkludert at vi er på Røde Kors-huset og har møter og lovsang og bønn og alt det som henger med der. Og så skal jeg videre da til området i Balsfjord. Et husmøte der oppe, og jeg gleder meg skikkelig til det. Og så er det jo da videre til Ballangen. Så neste onsdag så er jeg rett og slett i Ballangen. Og du får følge litt med, for at jeg er litt usikker på om jeg rekker å være akkurat klokka 11. Fordi at jeg driver og tenker på det at jeg har egentlig en avtale med Visjon Norge at jeg skal intervjues direkte
jeg har helt glemt alle detaljene rundt det, men det skjer i hvert fall på onsdag på dagtid. Så hvis det krasjer, så blir denne streamen litt tidligere eller litt senere, men du får bare følge med. Nok skravling, rett og slett. Jeg håper du har det bra. Det er viktig for meg at du har det bra, at du har det godt, at du har det godt med deg selv, at du har forsonet deg med Gud og mennesker, og kanskje veldig mye med deg selv. Fordi at det er veldig ofte at man kan på en måte forsone seg eller tilgi eller hva du skal si, med både Gud og mennesker, men det er ikke alltid at man klarer å tilgi seg selv for ting. Og det er viktig at man gjør det, at du er litt snill med deg selv, at du viser deg selv litt nåde, og viser deg selv litt ekstra barmhjertighet, og at du er god med deg selv, og ikke dømmer deg selv så veldig hardt når livet kan være røft. Jeg vet ikke hvem av dere som skulle ha den, men den fikk du på toppen her. I dag så har jeg lest i Apostlenes gjerninger, og latt meg fascinere. Så jeg har lyst til å dele med deg det som er fersk, som ligger liksom på toppen her. Og det jeg har lest i Apostlenes gjerninger kapittel 6, og der står det om en kar som vi vet egentlig veldig lite om, samtidig som vi vet veldig mye om ham. Vi vet egentlig ikke hvor han kom ifra, vi vet egentlig ikke hvem foreldrene hans var, vi vet ikke så. Det står veldig lite, men det står om en kar som heter Stefanus. Og Stefanus, han var en ung mann. Stefanus, han var på en måte, han var sterk i nådegaver, han var sterk i det åndelige da. Han opererte veldig sterkt i en sterk tjeneste. Som på en måte, altså han hadde mye av det profetiske, han hadde nådegaver til både å helbrede, til å se, altså han hadde, og han var ikke en apostel, men det var vanvittig, en sterk tjeneste han hadde, og det står ikke så veldig mye mer om bakgrunnen hans, men det står at han var villig til å faktisk ta på seg dette her med å oppsitt tjene ved bordene. Tjene ved bordene betyr ikke å servere. Men det betyr noe som heter Stefanus, selv om han hadde en kjempestor titel, så var han villig til å bøye seg ned og ta vare på enker og faderløse. Han var villig til å ta på seg et verv som ikke omhandlet nådegaver, som omhandlet noe praktisk, som omhandlet faktisk det å bøye seg ned og, holdt jeg på å si, bruke et uttrykk som kristne bruker, vaske andres føtter. Altså et type tjenende lederskap, et type tjenende måte å være på. Selv om han hadde en sterk tjeneste, så var det ikke det som var viktig. Det som var viktig var hva han brukte den til. Og det står her i fotnotene mine, så skal jeg må bare løfte opp her, så jeg får nok lys. Så står det her, jeg har sånn der studiebibel, så står det om Stefanus. Så står det at han var full av visdom, og full av Hellig Ånd, og full av nåde og kraft. Men så står det her at med sine gaver, sin frimodighet og strålende evner, var han godt utrustet til å være et kraftfullt vitne. Men også dette vitnet skulle bli avvist av de religiøse lederne. Vi skal snakke litt senere om hva som skjer der. Men så står det, det er bare Gud som kan åpne hjertene, ikke våre gaver, frimodighet eller strålende evner. Vi kan ikke stole på det. Vi kan ikke stole på gavene våre, frimodige evner og alt dette her. Og det er bra at vi har dem. Men allikevel så har han noe med å legge alt bare ned og si at ok, vet du, det er jo faktisk Gud som rår. Men han valgte i hvert fall å si ja, eller han ble utvalgt, men det å være utvalgt er en ting, men det å si ja til noe er noe annet. Fordi at det, hvis jeg går litt tilbake her da, så var det litt sånn at i Jerusalem så hadde du da, du hadde jøder som var, som talte arameisk, altså disse som var på en måte født der og hadde det lokale språket. Og så hadde du da disse som var gresktalende. Og de gresktalende jødene, de var jo da tilflyttet, og de hadde gjerne egne synagoger. Og de var da gresktalende, så de hadde jo ikke med seg disse ordene og uttrykkene og skikkene på samme måte som de som var lokale. Det er rart med det at vi har våre lokale skikker, og så antar vi at de som har flyttet inn skjønner disse skikkene. Og så har vi lett for å gjøre våre egne greier, og ikke kanskje inkludere de som kommer såkalt utenifra da. Så det var jo jøder, men de var gresktalende jøder, og det var en del jøder som, og de hadde da sine egne synagoger antageligvis, hvor de da hadde sin undervisning på gresk. Og
det blev lite sån missförståelser och lite styr här efter vart som människor blev frälst och blev lagt i menigheten så hade du både de grekisktalande och så hade du då de som talade arameisk och så hade du då så det blev lite sån förvirring här och så många människor de hade ju mycket det var ganska mycket som hade ryddas upp I men när Gud han har ju sagt det att man ska ta vare på änkor och faderlösa och speciellt också det som blev då var ju det att disse tillflytta disse som disse grekisktalande judarna de började att bli irriterat för de kände att deras änkor blev översatt och där var det ganska många änkor på grund av att en del av dem var kanske flyttat dit på grund av att de hade mistat sina äktefäller och så vidare så det var mycket man måste på något sätt tänka lite på vad slags kultur är detta skrivet I, vad var som skedde, vad slags temperatur var det, vem var som var I detta område. Det var ju inte det att apostlarna inte brydde sig någon om de andra, det var bara det att de hade ju så pass många att ta sig av, det var ju tusener på tusener som kom till tro. Och så var det lite sån praktiska grejer. Och då säger ju apostlarna att istället för att de då ska på något sätt göra alla uppgifterna alene, så är det viktigt att delegera. Och då delegerar de då så det står ju om att de delegerar så det står att de valde ut Stefanus en man full av tro och den helige ande och Filip och Prokurus ja exakt Nikanor Thomas och så alla dessa här dessa männen stilte de fram för apostlarna och som bad och la händerna på dem. Alltså du kan inte bara putta in vem som helst till att ta sig av folk. Det är bara ja nej du passar och du passar. Det måste vara folk som faktiskt är fulla av tro, fulla av helig ande, fulla av denna detta Guds hjärta, fulla av det som Gud har. Du kan inte bara liksom tänka ja nej vi får bara sända en land ja, en land sin vi som är fulla av ande och kraft, vi ska liksom stå på plattformen och alla andra det ska liksom på något sätt jobba för oss. Nej, hvis faktiskt hvis inte de som är fulla av ånd och kraft, inte är I stånd till att böja sig ner och ta knyta skolis allt jag på sig på en enke så är det inte mycket värt. Där är det bara show, där är det bara där är en fasad. Vi måste göra så som Jesus och Jesus han böjde sig ner och lyfte av folk han. Så Stefanus då. Han är ju då en man som egentligen kunde ha sagt nej, detta här är långt över mitt huvud. Jag har en mycket större tjänst. Men han säger ja. Han blir utvald. Han blir handplockad till denna uppgaven fördi han har detta hjärta och fördi han är full av helig ande och kraft och fördi han är så blir han satt som en av de som faktiskt står I fronten I förhåll till disse syv som blir utvalt till att ta sig av enkene och faderlösa. Och här ligger det mycket som jag gärna skulle likt att ha gravd runt I. Men det jag stort sett är ute efter är detta här med hjärtehållningen våres. Att vi faktiskt må vara villige till att göra ting som kanske inte alla syns är så spännande. Du har liksom såna helt basis såna grundgrejer som är sån det du gör nog ingen ser på. Det som inte har någon hjältestatus, det som inte har någon sån Björn, mannen min, han spurte mig igår eller han snackade igår så säger han det att Det är lite speciellt Solfrid sen att du skriver inte på Facebook du vad som sker I mötena. Du berättar inte om att så och så många frälst och så många helbredda och så många. Du kunde ju skriva det du också. Du kunde ju gett en rapport efter vart möte och fortalt folk liksom vad som sker. Och så säger jo. Ja. Nej för det är ju många som gör. Så säger men det är väldigt flott att de gör det. För det känner de att det är rätt och det tror jag är viktigt att de gör det. Men jag känner inte för det och jag känner inte för att utbasunera. Jag tänker du får komma på möte och se vad som sker, du får komma och se. Jo, jag kunde ha skrivit sida upp och sida ner. Men jag vet inte, kanske jag ville blivit att jag skröt mycket. Det ville föltes för mig då, för mig personligt. Det føles ubehagelig å skryte og utbasunere om at på mine møter, på mine helger, der skjer det så masse. Men hvis du har vært på en av mine møter, så du fri til å skryte hvis det noe du kjenner at Gud har gjort I ditt liv. Men jeg kjenner at nei, for meg blir det feil.
Betyr det at jeg noe mer heldig enn de andre? Nei, absolutt ikke. Men jeg tror kanskje ikke jeg har godt av det. Kanskje ikke hjertet mitt sterkt nok til å begynne å skryte av alt som skjer i møtene. Jeg vet ikke. Men Gud skal ha ære for alt. Og det skrives ikke kanskje opp på Facebook, men det skrives opp i bøkene i himmelen hva som skjer. Og det synes jeg egentlig er veldig greit. Så tenker jeg, det er jo ikke rykte om Solfrid som skal gå ut. Det må være en hellig hånd som drar mennesker til møtene. Så nei, det var en helt avsporing uansett. Stefanus. Det sies at han ble cirka et eller annet sted mellom 26 år og 30. De vet ikke helt sånn sikkert. Han ble jo ikke så gammel da. Historien hans da, for deg som ikke har lest Bibelen, er jo det at han, som sagt da, så var det at han var en mann som var veldig sterk i Gud. Veldig sterk i troen. Han var gresktalende. Han var iblant disse som da var i antageligvis disse synagogene, hvor de ikke hadde kan du si, den samme kommunikasjon som de som var aramesktalende. Men han var en gudsmann som var veldig sterk i gavene sine, og han var nok innflytter, da, for å si det sånn. Han var veltalende, han var veldig sterk i forkynnelsen. Hvis man leser videre da, i kapittel 7 og så videre, så ser man i talene hans at han i den siste talen han holder, før han faktisk dør som den første martyren for sin tro, så ser du at han har dyp innsikt og kunnskap i skriftene. Og det som skjer er jo det at de blir jo kjempeirritert på han. De blir skikkelig irriterte fordi at han forkynner. Altså selv om han forkynner rett, selv om han forkynner alt riktig, selv om han gjør alt riktig, så ender det da med det at at de blir bare mer sinte. Og det er noe med at du kan gjøre alt riktig, uansett hva du holder på med, du kan gjøre absolutt alt riktig, men allikevel, så vil det være noen som blir irritert, det vil være noen, og da kan du si, hva er hjerteinnstillingen vår da? Hvordan reagerer vi når vi gjør alt rett? Og allikevel så anklager de oss for kanskje vranglære. De anklager oss kanskje for å ha et eller annet. Du kan få falske beskyldninger. De beskyldte han jo for en god del ting som ikke stemte. Folk vil bli irritert, og det må vi faktisk akseptere. Vi taler ikke og preker ikke for å provosere og for å irritere. Det er feil. Jeg tror ikke noe på det å på en måte, nei, nå skal jeg virkelig provosere her. Jeg tror ikke det er riktig, men Stefanus, han var en mann som var full av den hellige ånd, og som faktisk brukte masse tid da til å tilrettelegge for at mennesker fikk lov til å møte Gud og bli ivaretatt. Og han, så står det da, og det, jeg må ta med meg hva det står for noe, det står i slutten av kapitlet, så står det da at det kommer da noen som på en måte, skal vi se, de kunne ikke stå seg imot den visdom og ånd som han talte med, står det i vers 10. Han var full av visdom og full av ånd, så de kunne liksom ikke protestere. De skjønte vel at han hadde rett. Men noen ganger så er det så irriterende, tydeligvis for noen, at vi faktisk har rett i det vi sier. Og det skaper en del trass og en del. Så da står det at de avtalte i hemmelighet med noen menn, at de da skulle komme med falske anklager. Og ja, det er faktisk sånn i dag også. Det er det. Men det er måten vi reagerer på, som er mitt hjertesukk i denne her formiddagen. Så de stilte da fram falske vittner, og som kom med masse påståeligheter og sånn forskjellig. Og så står det da, mens de da også anklager, mens de ljuger, mens de baksnakker, mens de gjør ting i mørket, ting som ikke tåler dagens lys, mens de gjør alle disse tingene som er så fæle i den tro at de har lov til å bruke skittende triks da, for å stoppe det som Gud holder på med. Kanskje ikke var klar over at det var det de holdt på med heller, jeg vet ikke. Vi har så mye egne motiver. Men når de der, så står det da her i vers 15. Alle, og det er alle, som satt i dette rådet da, de stirret på ham, og de så at hans ansikt var som en engels ansikt.
Og jeg tenker det at når folk anklager meg, altså ofte så kan man på en måte få et ansikt at man blir lei seg. Man kan bli skuffet. Ansiktet mitt kan kanskje uttrykke sinne, sorg, smerte, at jeg blir fornærmet. Alle disse tingene her, sånn, så på en måte alt dette som er på innsida da. Altså hvis jeg er sånn at jeg lar dette påvirke mitt indre liv, altså bevar ditt hjerte framfor alt du bevarer, for livet utgår fra det. Og hvis vi er på en måte, hvis det er det som gjenspeiles, at jeg er blitt sint, lei meg, utenfor alt det her, at hvis det er det de ser i ansiktet mitt, så det er ikke noe rart i. Det er klart, hvis jeg blir lei meg, eller et eller annet, så er det jo, det blir jo synlig. Men tenk om det kunne være sånn at vi kunne være sånn som denne karen da, at i stormen, i anklagene, i løgnen, i motstanden, i vissheten om at her har jeg tapt dette raseriet, at ansiktet vårt kunne skinne av han vi er bærere av. Og de så at han hadde dette ansiktet. De så at ansiktet hans skinte som en engel. Og jeg tenker, dette må jeg strekke meg etter, for jeg er ikke noe god på det her. Jeg er ikke noe god på det her i det hele tatt. Men tenk om det skulle være sånn at midt i alt det som nå skjer, i den fremtiden vi går inn i, da, for at det blir forfølgelse. Det vil alltid være noen som ikke liker oss. Det vil alltid være noen som ikke er enige. Det vil alltid være noen sånn som for meg, for eksempel. Det er veldig mange som sier at siden jeg er dame, så har ikke jeg lov til å gjøre det jeg gjør. Og så er det, hvordan møter jeg det? Jeg kan ikke sette opp et englefjes, det kan jeg ikke. Men det er noe med hvordan jeg har det på innsida. Jeg håper det skinner ut. At jeg faktisk, selv om de stirrer på meg da, med kanskje anklagende blikk, og de stirrer kanskje, så likevel, så hvordan, hva er det som blir synlig? Jeg håper det er liksom Kristus i meg da. Det er noe å strekke seg etter. Men de så altså dette her med at ansiktet hans var som en engels ansikt. Og så tenker jeg igjen da, selv om de ikke liker deg, altså om du så ser ut som en engel, om du så er det fineste, flotteste, kjekkeste, søteste, vakreste, varmeste fjeset som de kan oppdrive. Men allikevel, så ser de ikke. De ser ikke allikevel at du bærer noe på innsida. De ser ikke allikevel. Eller de vil ikke se. Sånn jeg pleier å sitere noen ganger, dette med verden vil bedras. Selv om de ser at vi bærer Jesus. Selv om de ser at det egentlig er riktig det vi holder på med. Selv om de ser at vi er, at vi er ærlige, sanne mennesker. Så likevel så vil de steine oss. Og jeg vet ikke hvorfor jeg på en måte har blitt så minnet på det her i dag, men kanskje du er der ute og kjenner at du har fått noen falske anklager. Og kanskje du kjenner at hvorfor har jeg blitt så syk? Hvorfor, jeg gjør jo alt rett. Jeg går jo med Gud. Hvorfor sliter jeg med depresjoner? Hvorfor sliter jeg kanskje du sliter med tunge helseplager? Kanskje du har blitt forkastet? Hvorfor er de ute etter meg? Jeg har ikke, det er ikke noen grunn til det. Jeg føler at jeg liksom... Og kanskje de ser på deg, og de ser at jo, du bærer noe som kanskje de savner, kanskje de ønsker seg det samme. Kanskje du har det at du bærer Guds nærvær, og det provoserer. Og du tenker kanskje det er urettferdig, men Gud er rettferdig. Han vil se til at det rettferdigheten skjer. Og tenk på Stefanus, han ble grusomt steinet. Og i det han blir steinet, og i det han rett før han skal dø, da, så ber han for de som faktisk steiner han. Han ber om at Gud ikke skal tilregne dem den synden. En del av oss kommer nok til å måtte dø for vår tro etter hvert, og vi liker ikke å høre det, men det er sant. Og kanskje om vi dør fysisk, eller om vi kanskje til og med nesten dør åndelig, så vil det være det at vi går inn i et mørkt farvann. Og når vi går i mørket,
så er det veldig viktig at vi har koblet på han som faktisk er lyset. Da. Jesus sa det, at han er lyset. Og uansett hvilken mørke vi går i, så må vi forvente det at hvis vi ikke har lys i oss, da, som er Kristus, som er Gud, så går vi oss bort. Det er farlig å gå rundt i mørket. Det er veldig farlig å gå rundt i mørket og ikke ha noen slags lyskilde. Og selv om liksom, vi har det lille lyset jeg har, kanskje som troende så bør vi kanskje la det lyset være litt sterkere enn bare et pittelite lys vi sang om som barn, men at det faktisk blir som et stort bål, sånn at folk finner fram i mørket og finner faktisk til lyset og varmen og kilden. Stefanus, han fikk ikke så langt liv, han fikk ikke det, men livet hans det har blitt nedtegnet i Bibelen. Og han var den første martyren, og det medførte faktisk ganske mye forfølgelse, og veldig mange av oss, jødene ble jo spredt rundt om i hele verden, og noen ganger så lurer jeg på, er det det som skal til for å få oss ut av sofaen? Er det faktisk det som må til for at vi faktisk begynner å forkynne evangeliet? Er vi så redde for å miste livet at vi sitter hjemme i stresslisten? Jeg tror det er veldig viktig at vi faktisk våger og tenker at uansett motgang, uansett så må vi faktisk gjøre, hvis vi har sagt at Jesus er Herre, og vi har sagt at vi tror på Bibelen, så må vi faktisk gå ut der allikevel. Og jeg tenker litt på det for tiden. Jeg har ikke noen store planer om å gjøre de store farlige krumspringene, men jeg har tenkt på det. Når jeg har gitt livet mitt for Kristus, har jeg da lov å eie det selv? Den dagen som jeg kanskje må gi det i litt farligere farvann, vil jeg da bakke unna? Eller vil det som er på innsida være det som er synlig? Selv hele veien mens de banker og slår og kritiserer? Og så tenker du kanskje det at, ok, Solfrid, driver du nå og snakker om det her nå fordi at du har fått liksom kritikk og sånn? Vet du hva, jeg får kritikk hele tiden. Jeg gjør det. Og du kan jo undres på hvorfor. Vet du hva, det har ikke jeg tenkt å fortelle deg. Fordi at jeg har ikke lyst til det. Jeg får, som vi sier, alle kan ikke like oss. Og det er mange som kanskje er enige og uenige, og sånn er det bare. Det viktigste er at man har tro til det man kjenner i hjertet sitt, og det man kjenner i forhold til hva Gud har lagt ned. Og noen sier liksom det at, ja, hvis du, noen sier at hvis du opplever kamp, da det betyr at du er sammen med Gud. Eller noen sier at nei, hvis du går med Gud, så skal du ikke ha kamp. Vet du hva? Jeg vet ikke. Det viktigste er at du og jeg, vi gjør det som vi kjenner er rett utifra hva Gud leder oss til. Og at vi har et rett hjerte. At vi har et rett hjerte, at vi har en rett innstilling. Og de drepte han selv om ansiktet han så ut som en engel. Og selv om du og jeg kanskje kan se ut som vi er de mest snilleste, vakreste, flotteste, peneste mennesker, så er det ikke sikkert det at folk liker det heller. Folk vil like deg, og folk vil ikke like deg. Men du må fortsatt forkynne sannheten. Du må fortsatt stå fast på sannheten. Og så vil Gud lønne deg på det. Og ikke prek for å provosere, for det er ikke det vi er ute etter, men vi må alltid, så lenge vi taler sannheten, så vil det alltid være noe som kommer ut av krikene og krokene. De religiøse åndsmaktene, de vil alltid skrike høyt, og de vil alltid prøve å knekke deg. Men Gud har styringa, og det som skjer på slutten, når Stefanus blir drept på den måten han blir drept, og det er ganske grusomt, men det som skjer, det står faktisk det at han ser himmelen åpnet, og så ser han at Jesus selv står og reiser seg i salutt og ønsker han velkommen. Jesus har satt seg i himmelen, men på dette tidspunktet så ser vi det at Jesus faktisk reiser seg og ønsker han velkommen hjem. Jeg tror det beste må jo være, for kan du si, vi lever her er kort tid, og da vite det at når vi reiser, når vi dør, den dagen som det er slutt for oss, vi vet jo ikke når den kommer, så vet vi at Jesus står der klar med åpne armer og ønsker oss velkommen. Og det er godt å vite, for jeg har ikke lyst til at han andre med horn og hale skal stå der og ønske meg velkommen. Jeg vil vite at, jeg vil være helt sikker på, jeg tar ikke sjansen på at jeg kommer til feil adresse. Jeg har fått billetten, jeg har fått nøklene, jeg har navnet Jesus, og jeg vet
at den dagen jeg reiser herifra, så vet jeg hvor jeg skal hen. Og du som kanskje hører på og tenker, ja, verden har fått rota meg inn på denne her, og hun der som sitter og prater. Hvis ikke du kjenner Jesus, så anbefaler jeg deg virkelig å ta kontakt med noen kristne som virkelig kjenner ham. Ikke bare snakker om ham, ikke bare er religiøse, men som virkelig kjenner ham. Du kan ta kontakt med meg også, hvis du har lyst. Men det viktigste er at du tar kontakt med Jesus personlig. Og sier at, vet du hva, Jesus, jeg kjenner deg ikke. Men jeg har lyst til å bli kjent med deg. Jeg har lyst til å bli kjent med deg sånn som du virkelig er. Ikke sånn som har blitt presentert for meg. Jeg har lyst til å kjenne deg helt personlig. Og jeg har lyst til at du skal vise meg hvem du er. Det er en sånn, du kan snakke med ham. Og da, vet du, da kommer han til å svare deg. Og så kommer han til å presentere seg selv, sånn som han virkelig er. For det er han veldig god på. Og så får vi andre gjøre så godt vi kan med å presentere ham på best mulig måte. Men det viktigste er at du kobler deg på Jesus personlig. Og så får han vise deg veien videre. Men det er kun ved Jesu navn at man kan komme inn til Faderen, inn til himmelen. Det er kun en eneste vei inn i himmelen, og det er gjennom Jesus Kristus. Ta gjerne kontakt hvis du sliter med å finne veien. Eller hvis du for eksempel har, opplever at dette snakker til deg, og du kjenner at, vet du hva, at jeg har, nå har jeg tatt imot Jesus som min Herre og Mester, så er jeg veldig glad for å høre det. Du som sliter med sykdom og så videre, sånn, det er nesten som på en måte, jeg skulle tro du var en Stefanus som ble steinet av sykdom og plager og depresjoner og alt. Jesus, han har reist seg for deg også. Og du kommer ikke til å dø av det, men du kommer til å overleve, for Jesus har seiret over den, der, den døden som du kanskje opplever. Og kommer til å gi deg livet i fullt mål, og kommer til å reise deg ut, løfte deg ut av alt det som plager deg. Yes, tida mi er langt over, over den tida som jeg egentlig har tenkt. Nå skal jeg hive meg ut av døra og gjøre litt mer, men jeg er så glad at dere følger med. Det er så koselig med disse her kommentarene. Jeg blir jo nesten smigret. Det er veldig godt når vi sier gode ord til hverandre. Forrige gang så anbefalte jeg dere alle å si og ta kontakt med noen og fortelle at de setter pris på dem. Flere av dere gjorde det. Gjør det gjerne denne gangen også. Og så håper jeg å se dere snart sånn fysisk et eller annet sted underveis. Yes! Vær velsignet! Og så skal jeg trykke på fullfør, og så ses vi neste onsdag. Men følg med i forhold til klokkeslettet, fordi at jeg er litt usikker på når det var jeg skulle intervjues av Visjon Norge, så jeg må sjekke det før jeg lover at jeg er akkurat klokka 11, så ikke det krasjer. Yes! Vi snakkes veldig plutselig. Jeg setter stor pris på dere. Ha det!